What time is it? It's party time! Jeg har mange valgmuligheter. Skal jeg velge den, eller den, eller den, eller den, eller den? Det på arenaen, første gang. Det helt sykt hva de har fått til her. Nå skal vi gjøre første sceneprøve. Og folk tror egentlig at vi har showet klart. Nei, vi skal gjøre mye endringer. Men dette blir en liten øving. Jeg har så mye jeg skal fikse på, og neste gang så må vi varme opp litt først. Det veldig tidlig på morgenen. Mine konserter, de pleier å være ganske sent på natten. Jeg har aldri spilt en konsert så tidlig noen gang. Hvis du vil se flere videoer som denne, så kan du følge meg på Instagram eller Facebook. Snakkes!